Bare for Christian som skal I aksjon, så det ikke snakk om en vanlig kake. Det altså en kake med krem, gammel fisk og rotten blekksprut. Det ett stykk ydmyket og kvalm danske I kakeveggen akkurat nå. Ja. Men svenskene var veldig begeistret for hans smerte her, så det kan nok hende at de har brukt alt for mye nå. Og det Bodil, mannen med kaktuspigger I ræva, som skal få lov til å prøve seg på fiskelukta. Det virker nesten som det var noe ekstra illeluktende fisk den gangen her. Det ikke bare Bodil som sliter med lukta rundt bordet. En gang til, for tredje gang I dag. To veldig lette svensker her, og det var vel kanskje ingen enorm overraskelse.